Hallo, Dag Rune Flåten her. Ja, nok en dag i portforbud. Og det begynner jo å bli temmelig innsnevret. For et par dager siden var det en kar som var på stranda og fikk 3000 euro i bot for å bryte portforbudet. Bøtene er visst nok øket til 30 000 euro. Så det er jo rimelig mye. Det er vel et par millioner norske kroner. Ikke akkurat i dag, men kanskje når du ser dette, med tanke på hvordan krona beveger seg for tida. Nei, det er sprøtt. Folk sitter hjemme og tenker at vi gjør en kjempedugnad, mens alt går til grunne. Tenk da, vi produserer olje, det er oljepriskrig, så vi produserer olje for det vi makter. Og oljelagrene blir fulle. Alle oljetankere blir fulle, og når det ikke finnes en båt tilgjengelig for frakten og olje å ta imot, så må det jo endelig skru ned produksjonen. Men hvis vi fremdeles da sitter i karantene, så er jo prisen effektivt null. Han vil jo komme igjen når vi slipper ut og begynner å kjøre biler og sånt noe igjen. Men temmelig absurd. Nå har det begynt å låse ned i USA også, og jeg lurer på, var det 500 millioner dollar? Nei, det var mye mer. Altså det er ekstreme beløp som nå blir brukt til helikopterpenger. Altså penger som bare tømmes på befolkningen for å få opp handel igjen. De gjorde det vel i Tokyo for ganske kort tid siden. Ga penger til samtlige. Og nå skal de, nå vurderer de å gjøre det i USA. Det var vel ment som en togangs utbetaling, men du skal si at dette blir en månedlig sak. At til slutt så går verden på borgerlønn, og de bare trykker opp nye penger. På grunn av det som skjer nå, så går jo all produksjon ned, så verdiskapningen stuper, og hvis de da trykker penger basert på ingenting, så er det veldig lite verdt. Så det er klart, det er jo ikke sånn at alt er over, og vi er i Armageddon eller noe sånt. Men veldig mye av det som var, det vil ikke være lenger. Og det som er der, det vil gjerne være temmelig forandret. Så nå ser vi også at myndigheter verden over tilegner seg selv utvidet fullmakter, midlertidig vel å merke. Akkurat som USA midlertidig gikk av guldstandarden i 1971, og de har fremdeles ikke kommet tilbake. De er jo ikke i stand til å gjøre det, for dollaren er jo, altså han har rast i forhold til gullet, i forhold til hva han var da i 71. Men, masse midlertidige endringer som skjer nå. Så skal du se da at det kommer en vaksine som alle i verden blir nødt til å ta, eller det er bøter eller fengsel hvis du ikke tar den. Litt lyder om det i Danmark allerede. Så interessante tider, absolutt. Jeg jobber på for å få mine avtaler, utvidelsen, på plass. Det som har vært der til nå, det har jo vært hvordan redusere kostnader. Mens det som det er på tide å legge inn, og som jeg egentlig har klart, det er bare å vente på noen detaljer, det er hva kan du gjøre med de pengene du har? Parentes igjen. Hva kan du sette de inn nå? Hvordan kan du spare? Og hvilke systemer og verktøy kan du bruke på det? Så jeg har det klart, men det er noen detaljer som er på plass før jeg kan åpne det. Så det gleder jeg meg til. Og ja, jeg snakket nettopp med to forskjellige karer som har ganske god innsikt begge to. Dette med at, sånn så her da, alt bak meg her, det er jo sesongboliger, hoteller og ferieleiligheter. Hvis denne lockdownen varer og sommersesongen ødelegges, da klapper boligmarkedet på solkysten sammen. Akkurat nå så er det norske kroner som har klappet sammen. Så alt i Norge er noe mindre verdt. Eiendommer og alt i Norge er mye mindre verdt enn det var, på grunn av kronekurskollapsen.
Og så lenge oljeproduksjonen ikke gir noen inntekter, og alle som tjente penger på annet vis sitter hjemme og tenker å gjøre en dugnad, så er jo Norge det er fint lite verdt. Så, men det vil jo komme igjen. Akkurat nå er det konkurspriser, alt som er der. Men når sommersesongen kommer, hvis ting ikke åpner opp, da vil det konkurspriser også her. Så det blir interessant. Det blir ekstremt interessant. Så når man bruker huet og bruker litt energi og krefter på å navigere fornuftig, en kan absolutt få til ekstremt mye i sånne tider som vi er kommet inn i nå. Vi har liksom sett for oss at det skulle komme en krise, og vi ventet på den i noen år egentlig, fordi ting har vært bloddopet i økonomien. Men nå er vi i en krise. Nå er det hvor langvarig blir den, hvor dyp blir den, og hvordan i all verden skal du navigere gjennom krisen for å komme styrka ut. Veldig mange vil jo gå til grunne. Sånn så folk som sitter i leiligheter her nå, hvis det blir stengt inne i en måned eller to, da tipper jeg det er temmelig mange av de som må spas ut etterpå. Så dette blir stygt uansett hvor vi er, om du sitter i Norge eller hvor det er. Hvis folk er låst inne i en måneds tid eller noe sånt, da er det mange som ikke er med oss lenger, og mange som er forandret for alltid. Så dette er heftig. Jeg fikk en mail i dag med oppfordring om å ringe og snakke med folk. Du fikk en tanke om at den burde jeg kanskje ringt. Da burde jeg gjerne gjøre det. Fordi nå er det mange som sitter og er fanget av tungsinn. Og ensomheten kan gnage. Du får ikke bevege deg. Og hvis du er litt rastløs i utgangspunktet, så er jo det en belastning i seg selv. Så det. Det er en tid for alt. Men, jeg gleder meg til å få lansert de tingene. Og hvis du har litt penger igjen da, så får du ta turen inn og se om det er noe. Uansett, det er ikke økonomisk rådgivning. Ingenting sånt, vil ikke i fengsel for det. Men jeg skal fortelle der inne hva jeg selv foretrekker og velger i tider som dette. Og det er i hvert fall ikke det tradisjonelle som folk flest har plassert pengene sine og sparingen sine i frem til nå. Nå er det andre tider og andre ting som teller. Så det. Men ok, håper alt er bra. Best mulig i hvert fall. Og at livet i karantene og i husarrest, at du får litt positivt ut av det også. Du kan jo bake litt. Vi snakkes.